Velkommen til dette løsningsforslaget for oppgave 1. Det første vi gjør er å se hvor mange kolonner vi skal ha. I dette tilfellet 2. Vi markerer celle A1 og B1 og trykker på slå sammen-knappen. Deretter lager vi overskriften oppgave 1. Det kan være greit å lage overskrifter på de neste kolonnene, også slik at man vet hva man har med. Her skriver vi nå inn de forskjellige utgiftene som Bente har på sin tur. Legg merke til at vi kun skriver tallet i cellene nedover, og ikke KR foran eller bak. Dette kommer vi tilbake til etterpå. Dersom dere trenger lengre tid på å skrive inn disse postene, kan dere pause videoen underveis. Når vi har skrevet inn alle utgiftene, så kan dere markere dataområdet der dere har skrevet hvor mye det koster. Så finner vi en knapp som viser penger. Når dere holder pekeren over, viser det valuta. Vi ser automatisk at det kommer KR. Og vi kan også redusere desimalene. Til slutt skriver vi sum nederst. Trykker på B9, som er ruta under utgiftene. Autosum foreslår automatisk dette dataområdet vårt, men vi kan merke det fra før. Vi ser at det både nede og i formellinja står summer B3 til B8. På slike regnestykker så vil vi selvfølgelig ha to streker under svaret, og gjerne en strek som skiller svaret fra stykket. Vi finner da en kantlinjeknapp, og finner passende kantlinjer. Du har nå løst oppgave 1. Vi lagrer som, og finner et passende sted.